blir ikke hvit kjole, Julie. Jeg prøvde faktisk å få kjøpt den, men det blir ikke sånn. Det er ikke så viktig. Det er ikke viktig. Og så blir du lei deg for det? Blir ikke du? Nei. Altså, det er jo kanskje ikke et sånn type bryllup. Altså, jeg sier ikke at det er et hastebryllup. Liksom. Men... Gruer du deg? Klart du?